Først og fremst, hvis det har skjedd noe dramatisk i en familie, så trenger ungene informasjon, og de trenger det ganske fort. De må ikke bli holdt utenfor. Så de trenger konkret informasjon, og da de trenger ærlig informasjon. Og så må man tilpasse detaljnivået og ordvalg og sånn i forhold til hva barnet faktisk forstår. Og når unger spør, så er de klare til å få et svar, så det må vi ikke bortforklare eller skyve unna når unger spør, for da trenger de å få høre hva det, eller få et svar på det som de har spurt om. Ja, det er også viktig for unger at det normale kommer fort i gang igjen, sånn at hvis det har skjedd noe dramatisk, så kan det være lurt å komme seg til barnehagen eller på skolen så fort som mulig, eller når ungen er klar for det, fordi at det er noe godt i dette forutsigbare, gjenkjennbare som er bra for unger, også for å få lov til å ta litt pause ifra det vanskelige som har skjedd. En annen ting som kan være viktig å tenke på når det har skjedd noe dramatisk i en familie, det er det at unger kan bli litt ekstra engstelige etterpå. Det er ikke alle som reagerer sånn, men noen kan gjøre det. Det betyr at de kan bli litt opptatt av og ekstra klengete og opptatt av hvor er foreldrene hen, og de vil forsikre seg om at ting er som før og at ting er trygt. Da er det viktig for foreldre å tillate det og også hjelpe dem med det, og forsikre dem og trygge ungene så lenge som det trengs, for at de da på sikt skal bli trygge. Så hvis de vil krype opp i senga og om natta og føler seg utrygge, så la dem nå få lov til det hvis at det er mulig.